I fire helse. Det er mange som lurer på hva egentlig det firetallet er for noe. Det er jo en idé, og så må vi jo involvere. Og så skal vi implementere løsningen. Og så var spørsmålet, når skjer egentlig innovasjonen? Skjer den i utvikling av løsningen? Skjer den faktisk i implementeringsfasen? Eller skjer den etter at løsningen er implementert? Og så er svaret ja på alle de tre spørsmålene. Skal vi løse morgendagens utfordringer i helsetjenestene, så er vi nødt til å løfte blikket fra vår egen organisasjon, ikke minst vår egen bunnlinje. Og så må vi jobbe mye tettere sammen. Da er det fire aktører som jobber sammen. Offentlig sektor, det er privat sektor, det er akademia her, og så er det innbyggeren her. Og da tenker vi at I fire helse kan binde alle disse aktørene sammen. Vi ser for oss det at I4 Helse vil være en arena der vi kan bringe sammen ulike aktører som kan være med å skape god forskning omkring fremtidig utvikling av helsetjenester. Når mange aktører, gjerne med tverrfaglig kompetanse eller som kommer fra litt forskjellige verdener, når de møtes, så vil alle sitte både på en del kunnskap de klarer å uttrykke gjennom ord, og en del kunnskap som de ikke kanskje helt klarer over selv etter de sitter på. Som kommer ut ifra erfaring, ifra at man har lært en måte å gjøre det på, som ikke du eksplisitt nødvendigvis har sagt. Du starter en reise. Og så må du evaluere og justere, og så går du kanskje en annen vei enn den retningen du tenkte du skulle. Og det er en øvelse, men det er en spennende reise, av og til en frustrerende reise, fordi du ikke vet om du skal dit eller dit. Men sammen så finner vi jo veien. Du gjør ikke det alene. Det viktig å jobbe tverrfaglig I dette feltet. Digital teknologi har stor virkning både på livet til menneskene, pasienter og brukere, og på helsetjenester som helhet. Vi jo I den situasjonen at befolkningen vår blir eldre og eldre, og det blir faktisk født færre og færre barn. I tillegg så vil vi ha noen forventninger til helsevesenet som ligger langt utenpå de som en hadde for ikke veldig lang tid. Hvis vi fortsetter å jobbe sånn som vi gjør I dag, så jo vi nødt til å utdanne nesten halvparten av våre unge mennesker til helsesektoren, og det ikke bærekraftig. Så vi nødt til å jobbe på nye måter, og skal vi gjøre det, så krever det en litt ekstraordinær innsats. Vi fokuserer på teknologi og alt som har med elektronikk å gjøre. Og det har en veldig god match med utfordringene I helsesektoren I for helselappen. En typisk industri kan ha løst mye som en annen industri ikke har løst enda. Og det da å samskape, møtes på tvers, altså begynne å bryte ned industrielle gjærer, gjør at man får en utrolig rask innovasjon, fordi man hjelper hverandre å løse hverandres problemer, og det ofte faseforskjøver I tid. Fordelen med I4 helse jo at det så nærme. Det ligger vegg I vegg. Du kan gå rett ifra universitetet og rett inn. Jeg ikke kjent med andre steder som har den type kobling. En gangbro mellom utdanning og praksis. Det gjør jo at du får en litt sånn kort mental vei bort der til å banke på en dør eller til å ta kontakt med noen av deg som sitter der. Det har rom for den spontane samtalen. Er utrolig viktig. For studenter så vil det være veldig relevant, både I samarbeid I forhold til oppgaver, eller at I4 Helse kan være en link til verden utenfor universitetet. Vi stiller jo som teknologer og har veldig god innsikt der, men kunne da bygge det opp under forskningen og kunne samarbeide for å skape bedre tjenester for mennesker, synes jeg utrolig gøy, og det nytte for alle. I og med at vår visjon å ha brukerne I sentrum, så vil vi ha brukerinvolvering I alle ledd I organisasjonen. Det klart det jo veldig vesentlig, for det vi brukerne som har skoene på vet problemet.
brukerpanelet. Hensikt etter min vurdering er at brukerne skal være med og se på hva fremtiden kan tilby. Og det er det viktigste for meg, at vi blir kjent med den teknologien som kommer, slik at ikke teknologien kommer til oss, men vi velger teknologien. Mye av det handler også om etikk og filosofi. Hva er den etiske konsekvensen av å lage automatiske diagnosesystemer, for eksempel? Vi tenker gjerne at teknologien skal løse, eller bidra til å løse veldig mange av våre samfunnsutfordringer. Og det er nok riktig. Men i like stor grad så er det viktig å ha kunnskap om og forske på hvordan teknologien vil påvirke oss som mennesker, påvirke systemene våre, påvirke hvordan vi jobber, hvordan vi har det. Jeg vil i hvert fall ikke ha en helseapp laget av Facebook om 5 år, eller en helseapp laget av Kina. Jeg vil ha en helseapp som er bygget med norske eller europeiske etiske retningslinjer, som tenker på ting som menneskerettigheter og personvern som helt essensielle. Vi kan lage dataprogrammer som kan løse vanskelige problemer, men vi kan for eksempel ikke hvordan man snakker med Helse-Norge. Det kan ifire helse, og sammen blir vi da veldig sterke. Vi må utfordre hverandre, tåle å være uenige, og kjøre om det er debatter og diskusjoner, så må vi adressere egentlig hvor er det problemene ligger, for at vi skal klare sammen å bidra til å løse dem. Jeg er imponert over den motivasjonen og engasjementet som handler om samhandling og samarbeid på tvers av institusjoner her i Agder. Så dette kommer til å bli veldig spennende, og Sørlandet sykehus, vi vil være med i denne utviklingen. De som blir med får ta del i utformingen. Og det er ikke sånn man sier ja til en pakke. Du kan faktisk være med og sette sammen denne pakken du selv er en del av. Vi har en spennende tid foran oss. Vi har alle muligheter til å lykkes, og hvis vi bare setter alle kluter til nå og jobber godt sammen, så vil vi oppnå veldig gode resultater. Privat og offentlig sektor, akademia, innbyggeren. Ok, innskyld. Ok. Hilsen, jeg trodde du glemte den. Hei. Du må følge meg. Ja. 1, 2, 3, 4.